den auktoritet og du gikk her, for du var Guds sønn. Du var syndfri. Du var hellig. Takk for du bar ned en renhet som gjorde at alle folk bare du kunne gå rett gjennom flokken med fiender. De torde ikke å røre deg. For du hadde en vandring med deg. Jesus, vi vil ha en bit av deg. Så at mennesker merker hva vi er, hvem vi har på innsida. Kanskje vi ikke merker det sjøl, Jesus, men de merker det. Takk, Jesus. Jesus, takk, jeg vil love deg. Rør. Rør, Jesus, folket. Takk, jeg vil love deg, Jesus. Smak, kjenn at Herren er god. Tør å smake. Jesus inn på leppene dine. Tør å bare slippe han inn. Tør å gi han en sjanse. Selv om du har fått mange sjanser, eller du har gitt han mange sjanser, syns du. Når synderinna kom inn, så gjorde hun det med livet som innsats. Hun kunne bli kasta ut. Men hun ga han en sjanse igjen, bare trenger seg på. Hun som rørte ved kompass. Hun tok en sjanse, for hun hadde ikke lov å være blant folk, for hun var urein. Hun fikk alt. Takk, Jesus. Jeg lover deg, Jesus. Bibel, for vi skal slå opp et par steder i hvert fall. Godt å være her og godt å se ansiktene deres. Nå på første rad så ser man liksom bare man hører bare folk bak seg, men det er veldig veldig stort å være sammen som Guds folk, og jeg er veldig glad når man er tverrkirkelig, fordi jeg tror det når vi kommer sammen på tvers av, så tror jeg det er noe som Jesus har veldig stor glede av. Og så når man kan komme litt fra øst og vest og nord og sør og bare kjenne at man samles innenfor ham. Fordi at en dag skal vi stå foran tronen alle sammen. Da kommer de ikke til å spørre hva det sto på veggen på det stedet du oppholdt deg. Var det et kors, eller var det ikke et kors? Hva het det? Hvordan var det? Og det er herlig det at Gud gir navn, og at vi har, at jeg har tro på den lokale menighet. Jeg er veldig menighetsmenneske. Jeg er på min hals. Jeg kan ikke forstå at noen tør å stå utenfor menighet. Det er helt ubegripelig for meg. For jeg tror på menighetens salvelse. Jeg tror at det finnes, som jeg talte om i går, en kappe, en salvelse, som følger enhver som er villig til å la seg lede inn i et hjem, et åndelig hjem, og være en del av det. Og så har vi lov til å gå på besøk.
Jeg har et hjem, ikke sant? Jeg har jo mitt hus og hjem, og det et åpent hjem. Jeg har husmøter, og jeg vet ikke, altså, det stort sett det. Ja, jeg har en åpen dør. Veldig mange vet koden til døra. Veldig mange vet at liksom, du kan bare gå inn der og der. Så jeg liker å ha et åpent hjem, og menigheten skal være et åpent hjem. Så folk kan få lov å komme og være. Og hvis de må videre, så må de få lov å gå videre også. Du kan ikke bare tviholde. Hvis jeg skulle tviholdt på alle gjestene mine, så hadde det blitt... Da hadde, ikke de hatt muligheten til å gjøre det de var kalt til. Da. Men det å komme sammen sånn, så må man videre. Så jeg har veldig sånn, tro på det her med fellesskap og besøk hverandre, og velsigne hverandre. Og så går vi, tar vi med oss det vi har fått hjem. Og så velsigner vi hjemplassen eller hjemstedet som Jesus har gitt oss. Så... Men jeg synes det er helt herlig med tverrkirkelig, hvor jeg har fått lov til å se i Morsjøen, for eksempel, og der, når de samles der, det er jo, Bønnesenteret i Levanger har jo en bygning der, og det når de samles der, må hente inn ekstra stoler, og folk fra alle forskjellige lag, alltid fra husgrupper til folk i statskirke, bare samles. Om Jesus. For ja, vi har kanskje forskjellige tanker og meninger om ting, og måten ting skal gjøres på, og det, vi trives på forskjellige vis, men likevel når vi samles om Jesus, så har vi enhet om han. Og den enheten liker jeg. Og alt det andre, ja, ja. Så i går, så, for de som ikke var her, så talte jeg om kappen. Det er med at Jesus, han avla seg sin kappe for å ikle seg det nye mennesket. Og når han skulle reise hjem til Faderen, så la han igjen kappa si. Og så dro han til Faderen, og så forløste Gud sin kappe, sin hellige ånd, som vi kan være bærere av, sitt nærvær. Og en del sånne ting, og... Du som ikke var her, forhåpentligvis, hvis jeg har gjort det riktig, så vil det komme et opptak på hjemmesiden min. Jeg har en hjemmeside som heter solfridjepsen.no. Veldig enkelt. Og hvis jeg gjør riktig alle disse duppedingsene, så kan det hende jeg har tatt opp. Hvis ikke, så får du spørre Jesus. Vi skal møte i kveld klokka 6, og vi skal møte i morgen formiddag klokka 11, så det er mer å få. Det er mer å få. Takk, Jesus. Jeg har ikke så komplisert budskap i dag, men jeg kjente veldig greit at jeg er liksom usikker på hvor jeg skal begynne hen, sånn, egentlig, fordi... ja, jeg tror jeg har lyst til å begynne i Jesaja 60. Jesaja 60. Det er litt sånn, når jeg deler, så deler jeg på en måte det jeg får der og da. Jeg har ikke noen prekenmappe, jeg har liksom ikke noe sånt, jeg bare kaster meg ut på og sier ok, Helion, du vet. Så jeg blander meg ikke inn i hva, for det er hans møte, det er han som er talsmann, som er den som åpenbarer. Det er viktig for meg at jeg prøver så godt jeg kan da, å høre hva han sier, og ikke bare ha noe sånn at jeg må ha kontroll på alt. Det er bedre enn å ha meg kontroll. Er det Jesaja 60? Så står det fra vers 1, så står det: stå opp, bli lys, for ditt lys kommer. Herrens herlighet går opp over deg. Se, mørket dekker jorden, og det er belgmørket over folkene. Men over deg skal Herren oppgå, og over deg skal hans herlighet åpenbare seg. Folkeslag skal vandre til ditt lys, og konger til den glans som er gått opp over deg. Amen. Thank you.
stå opp. Bli lys. Det er ikke sånn at du automatisk er et lys, ser det ut til. Selv om lyset skinner i mørket, og mørket tok ikke imot det. Johannes. Vår glede er å få lov å stå opp og bli lys. Og når du reiser deg og sier, vet du, jeg ønsker å være et lys, jeg ønsker å være bærer av lys, så står det, for ditt lys kommer. Og Herrens herlighet går oppover, ikke bare alle de andre, men oppover deg. Og vi snakker om åpenbaring, vi skal ha lys over ting, vi skal alt mulig sånt. Det er litt mer enn bare ord. Fordi at når ting er i mørket, så famler vi, og vi leter, og vi ser etter svar. Men Herren ønsker å gi oss lys over ting. At ting som er skjult, at det skal bli åpenbart, og at hans skjønnhet og hans stråleglans skal være et sånt lys som skinner, ikke bare i ditt liv, men over i andres liv. Men det handler om at du må stå opp og bli lys. Det er en samarbeid med ham som er lys. Det finnes ikke noe mørke her. Det finnes en sånn del hvor vi kan få lov å reise oss opp, og så kan vi la hans lys bare gjennomstråle våre liv som røntgen stråler. Og opplyse de ting i oss som han mener at vi kanskje er nødt til å se litt nærmere på. For han har lagt skatter i deg som han ønsker å sette flambelysning på. Og se at det, se, jeg har gitt deg. Se, jeg bor i deg. Se, jeg har utøst min kjærlighet i deg. Jeg har satt mitt seil på deg. Jeg har sagt at mitt rike er inne i deg. Du er bærer av min herlighet. Se! Og tenker, ja, men jeg ser ikke det. Jeg ser bare uffa meg og alt der. Sånn, men han sier, nei! Stå opp! Reis deg! Jeg står og sier, reis deg, stråleglans! Det er ikke sånn, ja, vi får reise oss opp, altså. Ja. Ok, her var det, nå blir jeg svimmel, og så setter du deg ned igjen. Men det, har, det finnes en kraft som reiser deg opp til å kunne se hvem du er i ham. Se at du har fått alt du trenger. Og vi sier, åh, nei, det er så mørkt, uffa meg, og det er liksom, vi har noen fra Sortland her, og de bekjenner liksom Sortland, åh, så sort, åh, det er så sort over Sortland. Ikke sant, da vi harstad, det er en hard stad. Men det er ikke sånn. Det er en løgn som må bare parkeres tvert. Sortland er ikke noe sort sted. Det er ikke noe mørke. Ja, fordi at Herrens lys har allerede kommet. Herrens herlighet dekker jorden. Avglansen av hans herlighet. Og når du begynner å reise deg i hans lys, så når du står opp, så blir du hans lyskaster. Du blir hans fyrlys. Når det er så mørkest, ikke sant? Så vil du være det lyset som folk løper etter. Ja, det, jeg vet det er barnslig undervisning her, men noen ganger så tenker jeg vi må gå tilbake til grunnvollen. Hvem er du? Hva har du? Hva er du bærer av? Du bærer av ham. Det står en test, det står det i en av salmene, den husker jeg ikke hvem av dem der, akkurat på sekundet, jeg tror det er 43, kan det stemme. Stå opp, bli, nei, de så opp til ham, og strålte av glede. Hva er det strålen, hva er den strålen, hva er det? Hvordan ser det ut når du stråler av glede? Hvordan ser det ut? Å, jeg er så glad, det har blitt så alvorlig for meg, den gleden, altså, jeg bare, åh. Jeg kjenner gleden. Mm. Ja, altså, hvordan ser det ut når du stråler av glede? Det er noe med dette her med at, ja, kanskje du ikke smiler og ler, noen av oss er høylytte, og vi ler høyt og alt mulig. Men det har noe med at når du ser den der gleden som bare kommer gnistrende ut av øya på et menneske, kanskje ikke ansiktet, men i det du ser dem i øya, så ser det, det stråler ut av øya på dem, at det er en sånn glede, det er en sånn kilde, så du får lyst til å bare se dem i øya, ikke sant? Jeg kom her i går, på begynnelsen av møtet, og så møtte jeg en av dere,
Du vet hvem du så jeg gidder ikke å ta med navn. Jeg møtte en av dere i gangen, og jeg så inn i de øyene, og jeg bare sånn, det strålte Jesus! Det strålte Jesus! Jeg hadde bare lyst til å stå der og bare, Så den der stråleglansen av at han som bor i deg, han ønsker å komme ut. Han ønsker å vise mennesker at han er der, at du er bærer. Og når folk får se deg i øya nå for tiden, så er vi bare sånn, ja, vi bare ned på mobilen og bare tykker det. Jeg er opptatt med mitt, eller vi sitter sånn som, han sier, ja, det er så fælt det nå. Men jeg har faktisk sett gamle avisbilder fra bussreiser, hvor alle sitter bak sin Aftenposten eller et eller annet. Det er fortsatt like ille, alle har gjemt seg og ønsker ikke å ha blikkontakt. Men Jesus, han ser på deg. Og han sier, se på meg, og se at jeg har lys til deg, jeg har det du trenger. Du kan få lov å bare feste blikket på meg, og så skal jeg vise deg alle ting. Du skal få lys over ting, du skal få åpenbaring over ting, og du skal være lys. Det står at vi skal være lys og salt. Det er veldig ofte at det er sånn... At jeg møter mennesker, og jeg er kanskje en av dem selv, og noen ganger at vi er på forskjellige stadier av livet. Noen ting ser vi, og noen ting har vi kanskje ikke kommet så langt på. Men i hvert fall så er det sånn at de sier, ikke sant, når jeg sier en eller annen ting, jeg sier, ja, ja, jeg hører du sier det. Og jeg siterer skriftlig, ja, ja, jeg ser at det står der, men... Ja. Ikke sant, det står en, og den provoserer skikkelig, da, så bare hold deg fast. Det står, vær ikke bekymret med utropstegn. Det er ikke et forslag. Det er ikke et forslag. Og det står ikke bare et sted heller. Men det er faktisk en befaling fra himmelen. Ja, jeg ser jo at det står der, men... Ja, men det er jo umulig. Hvis det står i Bibelen, så er det mulig. Det er sant. Ja. Og om vi ikke er der enda, så er det faktisk mulig å strekke seg til. Ikke si det, ja, jeg ser det står der, men... Når du da får Guds belysning på det skriftstedet, eller noe annet, så skal du ikke si, jeg ser det står der, men... For du ser det jo. Og når du ser det, så handler det om at du faktisk skal bøye deg under autoriteten av skriften, som kommer med åpenbaring og en utrolig mulighet så sier at ok, jeg får det ikke til, men Herre, hjelp meg da. Når du gir meg en befaling, sier følg meg for eksempel, så er det sånn, ja ok, led meg da. Ja. Så han har alltid løsningen, men det handler om at når du ser det, det nytter ikke å si, ja, jo da, men det står sånne ting som at dere skal legge hendene på de syke, og de skal bli helbredet. Ja, jeg ser jo det står der. Men, nei, jeg satt med og pratet om hva du ventet lenge i forbønnskø, altså. Gått med Gud i mange år, og kjente skriften opp og ned og frem og tilbake, og hadde hørt alle prekene som var i boka, og litt til. Og så sier jeg, jeg er så redd, jeg er så redd. Jeg er så redd, jeg ser at det liksom er krig, og jeg hører nyhetene, og jeg følger med, og jeg kjenner jeg er så redd. Jeg tenker, tenk om vi ikke klarer oss, tenk på endetiden, og nå kommer det liksom å ramse opp ting som har blitt oppfylt av profetier og sånne ting, og så fælt. Og så tenker jeg, ja, men kjære Jesus, tenker jeg, han er jo fredsfyrsten. Og han har sagt, noen påstår det er 365 ganger da, jeg har aldri telt, så jeg skal ikke si det, men det er ganske tett på. Jeg tror det er faktisk mer enn 365, for det er alltid overflod i Guds rike, så står det, frykt ikke. Frykt ikke. Og det er heller ikke et forslag. Og hun så på meg, ja, jeg har hørt det. Men jeg sier, det står i skriften at... Han tilbyr deg denne kappa, denne tilværelsen, eller identiteten, at når du hører om krig og rykter om krig, da løft blikket og se på han som er din fredsfyrste. Finn det som en kilde, ikke sant? Det er noe med dette med å la han belyse disse områdene i livet hvor vi kjenner at vi kjemper.
og la han sette sin flombelysning over det, og så reiser vi oss opp, og så når han sier, stå opp, bli lys, så vi det lyset som andre kommer til. Han sier, når det sånn kaos rundt forbi, så sier, hvordan kan du være så rolig? Og det skal jeg fortelle deg. Jeg kjenner han som er herre over alt av følelsesliv og kaos. Jeg kjenner han som er lyset, han som er min fred, han som er mitt skjold, han er mitt sterke vær. Jeg kjenner han at jeg kan bare løpe inn i han. Han som kan bare innhylle meg i en fred som ikke er av denne verden. Vil du ha denne freden? Perfekt evangelisering. Folk ser på det og tenker, noen ser sånn der, du dum eller? Ser du ikke på nyhetene da? Jo, jeg gjør det. Jeg følger med. Men jeg lar det ikke fylle meg og prege meg med frykt. Og tenker, min konge kommer. Min konge kommer. Forløsningens time er nær. Min konge kommer. Og han har full kontroll. Og jeg har ingen grunn til å frykte. Jeg har ingen grunn til å være bekymret. Og dette er noe som jeg da har på en måte fått lys over. Og faller jeg i det her? Å ja. Jeg går på nesa og støtter, og plutselig så sier jeg, nei Gud, så er jeg så bekymret for ditt. Og så, jeg er jo mamma. Ikke sant? Jeg har jo nå ganske voksne barn. Eller jeg har en på 25, og så har jeg en som nå er 18. Og det er klart, et mammahjerte er litt der, går dette bra? Ikke sant? Og det er normalt. Men det står faktisk i Bibelen at jeg ikke skal være bekymret. Og da må jeg justere meg. Ikke de, og ikke skriften. Men jeg må justere meg til å være på linje med skriften. Og når jeg kjenner at på min 18-åring at jeg kjenner, hallo? Ikke sant? Altså, hun er jo frelst og alt det der, takk og lov for det. Og sånt, men selvfølgelig de har sine utfordringer selv om de er frelst, sant? Så kan jeg på en måte gå til skriften, og så bare akkurat som man bare sier Solfjell. Jeg gir deg et tilbud. Tro meg. Vær ikke bekymret. Jeg har omsorg for datteren din. Jeg har en plan. Be på linje med det jeg har sagt i mitt ord, så skal du se, men ikke være bekymret. Og det er noe med det å liksom, få lys over ordet, kalte vi det før, sant? Jeg tror faktisk man må ta tilbake noen sånne begrep. Og få lys over saken. Vi skal til salme 104. Går det bra med deg? Er du her, eller har du gått hjem? Takk, Jesus. Jeg får lyst til å lese alt dette, men jeg kan ikke det. Det går jo ikke. Takk, Jesus. Salme 104. Jesu navn. Min sjel, lov Herren. Overmåte stor er du, Herre, min Gud. Høyhet og herlighet har du ikledd deg. Han hyller seg i lys, som i en kappe. Han spenner himmelen ut som et telt. Han tømrer i vannet sine høye saler. Han gjør skyene til sin vogn. Han farer fram på vindens vinger. Han gjør vinder til sine engler, luvende ild til sine tjenere. Han grunnfestet jorden på den støtte, og den skal ikke rokkes i all evighet. Jeg må stoppe der. Han, din Herre, min Herre, han innhyller seg i lys som i en kappe. Han innhyller seg i lys. Vers 1, han sier, her sier salmisten, ikke sant? Min sjel! Jeg har et forslag til deg. Hvis du har lyst, så kanskje du kunne tenke deg å love Herren. Han gir det når han taler til min sjel. Han sier, min sjel, lov Herren. Står et annet sted, ikke sant? Min sjel, lov Herren.
Pris Herren, alt som i meg skal prise hans herlige navn. Min skyld, lov Herren hos meg, er et utropstegn i den oppsettelsen jeg har. Det er igjen, stå opp, bli lys. Stå, ta tak i det Gud har gitt deg. Du har fått alt med ham. Du har alle ting i ham og med ham. Og han har gitt deg alt du trenger. Men du må reise deg inn i det her og være omsluttet og leve på den måten han har sagt at du skal få lov til. Han har gitt deg det, men du må tale til din sjel, til dine tanker, til ditt sinn, og du må fortelle sannheten, for det er noe som heter sinnets fornyelse. Det er noe med å la dere sinn forvandles av skriften, og når du forvandler tankene dine, så begynner du å tenke på linje med Guds ord, og når du tenker på linje med Guds ord, så begynner du å tale som Guds ord, og den som taler, han taler som Guds ord, sant? Og du begynner å tale på det, du begynner å tenke på det, du begynner å meditere på det, og du får lys over saken, og når du da taler, så blir det som han som skapte i begynnelsen. Gud talte og sa, bli lys, og gjett hva? Det ble lys. Han er skaperen, han bor i deg. Vi er nye skapninger i ham. Den nye skapningen har dette mandatet til å tale ut. Du må ha den der positive, på en måte, den der selvsnakke. Hjemme hos oss, så er det veldig snart, de som er kommet hjem til oss, de kommer inn på badet til gjestene, ja, men vi har to bad, altså vi har tatt lite bad med dusje og do og sånn og sånn. Og så er det en vask der, og det er jo egentlig teknisk sett badet til min ungdom som bor hjemme, 18 år. Og hun på 25 har jo også da bodd der en stund, så hun startet med det på det badet, og overlot det som en arv til sin søster. Så rundt omkring speilen og på veggen og rundt der, så står det, du er skapt av Gud. Du er elsket av den høyeste fader. Du kan reise deg i stråleglans. Du er vakker. Det står alle sånne slags ting. Så når du står der sånn og prøver skal liksom å pusse tenner og sånn, så står du og leser dette her, og tenker, ja, verden, det var da voldsomt det selvskrytet. Men det er jo det Bibelen sier. Det står skriftsteder, det står forskjellige ting. Det står sånne ting som hvem du egentlig er. Og det å mate seg med sannheten, sånn at du vet hvem du er. Alt makter jeg i ham som gjør meg sterk. Jeg klarer ikke, jeg får ikke til det. Jeg ser at det står der, men... Det hjelper ikke hva vi mener som vår standard og hva vi har erfart. Skriften er allikevel sant. Den er allikevel sann. Jeg har lyst til å være et lys som lyser i mørket. Sånn her, nå er det på vei ut av mørketid, og lyset kommer tilbake. Dere vet hva det gjør med dere, og mange av oss andre også. Når vi da på en måte er i dette mørket, og kjenner du står opp, så er det mørkt. Legger det, så er det mørkt. Liksom, på jobben, så er det mørkt. Uansett hva du gjør, du kikker ut og mørkt, og det er ikke kanskje alltid helt mørkt, men det er aldri helt lyst heller. Og du kjenner hvordan, altså folk blir jo faktisk syke av det. Tenk deg, altså i forhold til hvordan det i det naturlige preger oss. Men Herren har løsningen hans til å stå. Reis deg. Avglansen av hans herlighet skal være over ditt ansikt. Når Moses hadde vært oppe på fjellet, i sammen med Herren, så strålte ansiktet hans så enormt at han måtte legge et dekke over det for at folk skulle klare å se på. Det finnes en måte å bli ikledd denne avglansen av ham, og det er en mulighet for alle troende. Det finnes et tilbud om å komme opp på fjellet, i åpenbaring, inn i hans nærvær, inn i hans herlighet, inn og bli preget av han som omgir seg med lys. Hvor du kan bli innhyllet, hvor du kan være bærer av dette, at folk ser på deg og sier, det er noe med deg. Hva er det du har? Du trenger ikke å stå og lære deg 28 skriftsteder og stå og måtte liksom ha, liksom gå på masse treningsopplegg og greier, vet du, når du er bærer av hans lys. Når du er den enorme lysbæra som alltid stikker seg ut, og bare, uansett hvor du er, så snur folk seg, oi,
Hva det med deg? Hva det du lyser av? Hva det i deg? Hvordan har det seg at du har noe som jeg ikke har? Du trenger ikke å kunne alle, du trenger ikke å kunne frelsesbønn en gang. Du trenger ikke å kunne vite alle måter å vinne sjeler på. Du skal bare stå opp og være lys, du. Og det drar folk til ditt nærvær. Og så er det veldig greit da, at du faktisk da har blitt ikledd litt frimodighet, da, så du tør å fortelle hvorfor du lyser. Nei, du skjønner det. Jeg har en hemmelighet. Har du hørt det? Som ingen andre vet. Og det er liksom sånn, hemmelighetsfull, ja, men du skjønner også det, ikke sant? Og så begynner du å lure, er du healer eller? Har du vært på, ikke sant? For de forbinder det med noe overnaturlig. Men om du åpner munnen din og sier dem, nei, det her, dette er Jesus. Dette er Jesus, han som er verdens lys. Han bor i meg. Det er det du ser. Ja, du ser egentlig, altså ja da, jeg er her, men han bor i meg, for han har flyttet inn. På innsiden, han har ikke tenkt å flytte ut igjen. Og det er han som lyser for å gi deg et sånt der skilt om at her er jeg. Hvis du søker meg, så skal du finne meg. Og så sender han ut oss. Min sjel. Lov, Herren. Overmåte stor er du, Herre min Gud. Høyhet og herlighet har du ikledd deg. Herlighetsteologi. Ja, takk. For Herrens herlighet går opp over oss. Herrens herlighet stråler over oss. Den dagen jeg ble frelst, det er jo nå 20 år siden, jeg er jo inne i mitt 21. år, og enda så er det som man kjenner det som om det var i går. Da var det ei som så, og hun sa, jeg så Herren lyse over deg. Så. Og gjennom det at du så Herren lyse over meg, han manifesterte seg som hun så, jeg vet ikke hvordan hun så det, også, men det hun sa gjorde at jeg forstod at det var et sånt bare, at Herrens nærvær var der, og lyste over meg, som, kanskje som en sånn pil, se her, hallo, her er det. Og jeg tenker det at dette, hvordan Herren manifesterer sitt nærvær, ved at mennesker ser lys. Dere vet når Jesus var på fjellet sammen med disiplene sine, og herligheten kom over Jesus, og han strålte, hans klær ble hvite som den hviteste snø. Det skyndte så enormt. Det var ikke noe som på en måte, noe som var menneskelig. Det var Guds kappe han var ikledd, denne stråleglansen som var så enorm at disiplene hans bare falt på sitt ansikt. De klarte ikke å stå seg for denne enorme, det enorme nærværet. Og ja, du sier, ja, det var Jesus. Men hallo, han bor i deg. Og han vil ut. Han vil ut. Han vil at du skal få lov å merke og kjenne. Og jeg driver og tenker og spør litt her, liksom bare, Herre vil jeg skal dele disse vitnesbyrdene. Så jeg bare tenker, jeg er litt sånn usikker, fordi det er veldig fort når man kan fortelle historier, så blir det litt sånn at det kan bli feil fokus på den som forteller, da. Sånn at jeg liksom tror at jeg er noe spesielt eller noe sånt. Noe, det, for at jeg er veldig opptatt av at, vet du hva, Gud bruker hvem han vil, når som helst og hvor som helst, og i alle deler, men akkurat nå er det jeg som står her og forteller, da. Så da får jeg på en måte bare høre min del, men ikke... Ikke begynner liksom å se over hodet mitt når jeg begynner å fortelle, for det er, se på Jesus, jeg vil bare fortelle liksom, jeg har bare lyst til å fortelle en ganske nylig historie.
jag må nästan fortälla den här nötteren, men I alla fall det var nog i romjula så var jag på visst du vet storstua I Røyken. Så det Heidi og Geir Corneliusen, de driver jo, de drev på Hallingskarva, og nå har de fått et mandat til å drive på Storstua Røyken, og det var, og jeg var der og talte da. Jeg fikk muligheten til å være der og tale, og jeg talte om glede. Det var I forhold til dette med at vi med Jesu komme, at det, ja, englene de forkynte en stor glede ved Jesu første komme, men de forkynner fortsatt en stor glede. Så ikke frykte. Jesus kommer. Og det en stor glede for alt folk. Uansett det. Det jeg skal prøve å fortelle det her da. Og når ettermøtet kom da, så står jeg jo der oppe, og det en del folk og I det hele tatt, og det en ganske stor sal. Og ikke sant, jeg vet jo ikke hvem som der. Når jeg taler, har jeg ingen anelse det. Altså, de kan jo komme fra alle sted, så I det hele tatt. Og så det som skjer Jeg fikk jo da fortalt etterpå hva som skjedde, for jeg merket jo ingenting, jeg sto jo bare der som jeg gjør. Men I hvert fall da var det en som var blitt frelst dagen I forveien, som forteller. Og hun forteller det at hun hadde sittet der egentlig og tenkt at nei, for hun ble jo frelst dagen I forveien, og det var mye å fordøye. Og hun kjente, ja nei, åh. Dette mye å ta inn. Når du liksom kommer mer enn mulig fra verden og rett inn, og plutselig så har du folk med både tungetal og jeg vet ikke hva, du har lovsang, og det mye å ta inn. Det det. Så hun satt bak der, så hadde sagt til han som hun hadde som passasjer, da, sagt at nei, nå går jeg ikke opp. Jeg går ikke opp denne gangen, nå det bra. For jeg hadde kalt frem til forbønn bare sånn at hvis du ønsker forbønn, så det åpent, for det skal alltid være åpent for det. Nei, jeg gjør ikke det. Under to minutter etterpå, så spretter jeg opp, og som en, altså, det som på en måte noen bare løfter deg ut av stolen, og bare, du opp hos meg før jeg rekker å få snudd hjernen min til å få sagt ferdig I setningen. Jeg så nesten ikke hvor du kommer fra, omtrent, for bare plutselig så sto jeg foran meg. Og jeg tenkte, oi! Og hun sto sånn, og hun bare, ikke sant? Og så spør jeg hva det ikke sant? Og får greie på hva det Jeg skal komme tilbake til det, men I hvert fall så forteller jeg selv at det hun så var, altså hun så at jeg sto der, men hun så et lys. Og det lyset var så kraftig at hun klarte ikke å stå imot. Altså alt av vilje, alt med det bare, hun klarte ikke å stå imot, det var som sånn, hun sa, jeg så ingen mennesker, jeg så ikke noe som helst, jeg så bare dette lyset, og så jeg deg. Og jeg så lyset var der, og jeg tenkte, jeg må komme meg dit. Jeg hadde ikke talt om noe lys. Tenkte vel knapt bare lyset her, jeg var ikke der I det hele tatt. Men hvordan den hellige ånd bare manifesterte, åpenbarte dette lyset, og det gjorde at hun ble bare drøtt, hun måtte. Selv om hun hadde bestemt seg at hun skulle ikke opp. Og når hun kommer opp, ikke sant, så kan hun jo se at hun ikke vant til forbønn. Og da må du være litt forsiktig, du må være litt viselig. Du kan ikke bare komme der og bam, sjakka, bababu. Du kan ikke holde på sånn, det går ikke an. Det skjønner du, du må bare litt å ta med hjernen når du ute. Fordi at mennesker så forskjellige. Men jeg ser jo det på måten hun liksom måten hun tar tak I meg på, ikke sant? På måten, ikke sant, at for enkelte av dere jo liksom veldig sånn predikant, ikke sant? Men hun var jo sånn der, åh, dama. Kan du gerpa tak I meg og bare liksom bare sånn og så spør jeg da, så jeg liksom som jeg nevnte I går at det liksom Jesus han sier, "Hva vil du jeg skal gjøre for deg?" Jeg sto der, hadde ingen anelse hva jeg hadde foran meg og min bjørn, den der mannen min. Jeg vinket på han, så det greit at han står her, ja, det var greit. Og så, jeg synes det godt når vi står sammen, da. I hvert fall, så også forteller jeg om plagene sine, og de er ganske, det er veldig farlige ting, det livstruende ting, det voldsomme ting, det tre diagnoser som ganske, ganske omfattende, og ja, alle tre kan ta liv av. Og så bare begynner jeg å be, og så kjenner jeg Gud, og så blir jeg sånn, det er så varmt over ryggen, hva det her for noe, det varmt? Og du ser, du blir litt sånn usikker, og så
bare forklarer jeg stille og rolig, vet du hva? Liksom, først så spør jeg, gjør det vondt? Nei, men det så varmt. Ja, sier jeg, men det den hellige han som berører deg. Det han som berører deg, og hvis det greit, så skal jeg bare be han om at han bare skal øke på det, for det der, nå Guds nærvær her for å berøre livet ditt. Ja, det var greit, ikke sant? Så etter hvert som jeg begynner, så begynner også disse stedene som så angripet av sykdom. Og vi begynner liksom, det er noe som rører meg, det er noe som skjer, ikke sant? Og det lang historie, kort i alle fall, kommer jeg for å høre dagen etter, at du i hvert fall var blitt helbredet for 3 magesår. Du kunne spise hva som helst, og alt mulig at jeg har kontakt med, og jeg hører at det går veldig bra med de andre tingene, men jeg tror det veldig greit å gå til lege og sjekke. Og få en stadfestelse på at det var. Men det var noe med dette lyset. Det var noe med det at Gud, han innhyller seg i lys. Han manifesterer seg i et lys, sånn at du skal få lov å se han. Og kan si, hun så jo meg, men hun så jo egentlig ikke meg. Hun ble jo bare blendet av dette lyset. Så jeg var jo totalt uvesentlig egentlig i det store og hele. Fordi at han skal overskygge deg. Det er ikke du som skal lyse, men det er jo han igjennom deg. Men når han da belyser områder i livet ditt, så er det viktig at han får lov til å belyse de områdene, og får lov til å slå på lyset, så det, du ikke har noe mørke i deg. Og det er også en av de tingene som kan si, du ønsker kanskje å være bærer av dette lyset, og det er du. Men mange ganger så er det livets bekymringer, og mas, og jag, og kav. Det kan være ting mennesker har sagt. Alt dette her, det har på en måte lagt seg på som et sånt... Kanskje du kan merke det en gang, men bare lagt seg på sånn som på en måte... Ja, dempa noe av den der, dette klare lyset da, i deg. Du hadde en tid hvor du strålte av glede og så opp til han. Det ikke bare nyfrestiden, du hadde tider hvor du kanskje bare kjente på en måte den der... og du kjente at du bare, du fysisk kjente at du bare strålte av glede, men så har det skjedd så mye. Livet. Som har gjort at du kjenner at det ikke like lett å bare se opp til han og stråle av glede. Du kan kanskje ha en berøring på et møte en gang iblant. Men denne stråle av glede, det ikke avhengig av om du har fått det du ber om. Vi tenker, ja, hvis jeg bare får det, da skal jeg bli glad. Da skal jeg stråle. Hvis jeg bare, liksom, du må jo skjønne det at når jeg har liksom en regningsbunke på den linja der, og jeg i ferd med å miste jobben, og jeg har ditt og jeg har datt, så må du skjønne det, for jeg kan jo ikke, det går jo ikke det. Ja, men når det i orden, da skal jeg stråle av glede. Men det ikke det det står. Gleden i Herren er min styrke. Som vi ser, jeg snakket om denne kappa i går. Jeg tror han ønsker å innhylle deg og meg også i denne kappa av lys. Og det dekker over mørket. Og det gjennomstråler hele kroppen din på en sånn måte at hvis det noe i deg, at kanskje det finnes... Kanskje det finnes rom i livet ditt hvor du sier, nei herre, den døra den er låst, du får ikke lov å komme inn der. Jeg har skrudd av lyset for lengst, og det er så mye rot der inne at der får du ikke lov å komme inn. Så fint, du kan få lov å være der i hele livet mitt på alle områder, men ikke det. Og så har jeg noe her, og hvis jeg viser deg det, Jesus, så vil jeg ikke, liksom. Men herren kommer, ønsker å komme inn og skru på lyset i disse områdene. Ikke for å fordømme deg, men for å si, vet du hva? Se her. Det her kan du og jeg jobbe med, og det her kan du og jeg jobbe med, og det her. Jeg ser at det som har lagt seg langt på langt, du ikke der hvor du ønsker å være, men jeg kommer inn sammen med deg. Og så skal du og jeg ta tak i det. Kanskje jeg, oi, på den hylla der lå det igjen litt bitterhet, ja, ouch. Ja, men jeg har egentlig grunn til det, altså Jesus, for det var ille, så ja. Men du får ikke ta den. Bare la det ligge en mørk krok så lenge, så tar vi det senere. Men Jesus sier, nei, når jeg har vist deg det, når jeg har lyst på det, kanskje det misunnelse,
altså sånne ting som vi lever i alle sammen, ikke sant? Vi vasser i dette her hele tiden. Plutselig så har vi ramlet av det. Åh, hvorfor fikk naboen ny bil? Jeg har bedt om det kjempelenge. Her er jeg den gamle skremmeren min. Altså, ja. Og liksom, vi er der at, ja. Jeg hadde en sånn, når jeg var ganske nyfrest, jeg husker jeg var så sjalu på meg, for hun fikk alle nådegavene, og jeg synes, men hvorfor hun da, hun lever jo ikke heldig en gang, tenkte jeg. Så heldig var jeg. Men det finnes ting som gjør at vi kanskje ikke klarer å se opp til ham og stråle av glede lenger. Jeg tror at det er veldig viktig at den hellige hans lys får lov å bare komme og fylle hele oss. Det er hans nærvær, ikke sant? Det er jo tilbake til det. Det er hans herlighet, fyller hele templet. Når hans nærvær, han som er lys, han som gir lys og oppenbaring over ord over skriften, han må få lov å komme inn, og så må han gi lys over ting. Og nå vi står, ikke sant? Vi står på kanten av en tid, hvor veldig mye kommer til å skje, og vi trenger hans lys over veien videre. Hans lys over veien videre, og jeg så det her i romhjulet, og jeg bare tenker jeg har lyst til å bare dele det med dere, at Jesus. Det kommer en tid nå, vi har vært igjennom en del forskjellige ting og tang i kirkelandskap, og mye har vært, det har vært et skille, det har vært mye forskjellig, og folk har blitt satt på valg. Tror du på det her? Er du villig til å gå videre, så sa vi det sånn. Men det jeg kjenner personlig, i forhold til det han har lagt i meg, er det at det kommer en tid nå fremover imot, i hvert fall mot sommeren, kanskje enda lengre, hvor det vil være noe kamp om å legge ned menighetsbygget. Det vil være mange som sier, nei, det nytter ikke, vi bare legger det her. Dette er ikke noe mer å gjøre med, og vi får ellers slå sammen med andre, og vi sitter nå bare her, vi 2-3 stykker, og det er ikke noe mer. Og det er en sånn, ja, det vil på en måte komme sånn at det er litt sånn fra øverste hold, da, at de andre må forstå deres eget beste, dette nytter ikke, og nå er det på tide å legge ned det arbeidet, og kanskje stenge den døra. Og jeg bare sier veldig klart og tydelig, ikke hør på de stemmene. Ikke hør på de stemmene. Fordi Guds ånd er i ferd med å fylle hver eneste kirke, hver eneste menighet, hver eneste lokale som han har plantet der opprinnelig. Om det så er en menighet som noen andre har overtatt, Guds ånd vil komme tilbake, for det er hans eiendom, det er hans menighet, det er hans bygninger. Han er grunnsteinen som er lagt ned i hver av en. Om det så er andre trosretninger, nå skal jeg ikke være forsiktig, men uansett hvem som er i de bygget, Herrens herlighet vil komme og strømme og overfylle disse lokalene enda en gang. Og det vil være hans herlighet som vil bli manifestert på en så sterk måte. Han vil overta møtene på en så kraftig måte at du vil kjenne at noen vil få panikk, noen vil bli redde, for de er vant til å ha sine systemer, de er vant til å ha sin måte å gjøre ting på, de er vant til at ja, men jeg har alltid sittet på den stolen der, vi pleier alltid å ha møte på denne måten her, de kjenner kanskje på frykten for å miste kontrollen, de kjenner at dette er usikkert, plutselig må de gi fra seg rattet til Herren selv, men han kommer til å overta, og det vil komme en strøm av mennesker. Og jeg sier, det kommer en strøm. Det kommer en strøm ifra gater og streder av mennesker som har vært i det alternative. Mennesker som har vært innenfor, bare blitt påvirket helt ifra. De har vært ganske små av både yoga og mindfulness og all verden som har vært preget av all verdens
okkulte ting av forskjellige slag. Det kommer mennesker som har tatt operasjoner, kjønnsskifteoperasjoner. Det kommer mennesker som lever i forhold som du aldri ville satt dine bein i. Det kommer mennesker som har både mine barn, barn. Det kommer mennesker med piercinger, hvis du ikke vet hva det så det sånn type øreringer alle plasser, alt det på sin. Og så det vil komme mennesker som har tatoveringer fra tåspissene og hele veien opp. Det vil være mennesker som du ikke normalt sett vil kunne snakke med. De vil komme strømmende, og de vil hamre på den døra. Og du må ikke låse døra. Du må ikke finne på å låse døra. Og hvis det sånn, ja, men jeg må jo ha ferie. Sett et telefonnummer på den døra, sånn at de vet hvem de skal ringe til, hvem de skal ta tak i. For de kommer, for vi har bedt om det. Vi har bedt om det i årevis. Men det skal være denne vekkelsen, den vil strømme inn i alle kirkebygg, i alle disse tingene, inn i Guds folk. Du vil vekkes opp. Det der stå opp, bli lys. Det kommer til å skje, og du må være klar, og du må ikke finne på å låse døra, og jeg ser at de vil komme på hjemmet ditt. De vil ringe på ringeklokka, og det på tide at du monterer den ringeklokka igjen, og ikke har rive med, ikke skru av lyden, bytt batteri, for de kommer til å hamre på døra, og bare si, hvor er din Gud? Hvor er din Gud? Jeg må ha, jeg trenger, vis meg, jeg har sett at du er bærer av det jeg trenger. Gi meg det jeg trenger, de vil hamre på ikke alle døgnets tider. Og du kan, ja, men slutt når jeg sitter i stresshesten min, jeg har ikke satt meg ned for å hvile. Men det ikke en tid for å hvile, for det en tid for å høste. Jesus. Det en tid nå hvor menigheten skal reise seg. Og de skal stå i døra. Og døra skal være på vidt gap. Du skal si velkommen hjem. Velkommen hjem. Hjem. Hjem til farshuset. Hjem til familien. Hjem. Det vil komme. Og du kan ikke stoppe det. Uansett om du velger å være en tørrpinne resten av ditt liv, det kommer ikke til å være mulig. Fordi han kommer til å ha sin vei med oss. Og du kan bare få lov å stå opp, og du kan få lov å stå midt i det. For din Herre kommer. Din konge kommer. Han kommer, og han kommer med en stormvind. Og han kommer til å feie gjennom hele livet ditt. Og det du ikke har fått ryddet opp i. Det vil bare flyte opp. For når han fyller deglet så det flyter over, så brenner alt det andre bare over kanten og ut. Yes. Han er Jesus, takk Jesus. Takk Jesus, jeg ser en strøm av helbredelse. Jeg ser en strøm av helbredelse fordi skaperen vil igjen innta sin plass iblant oss. Han vil komme, han vil skape, han vil skape meg et rent hjerte. Skap i meg, sier David. Skap i meg, han vil rense opp i hjertet mitt, så det igjen er myke og formbare for ham. Han vil skape nye deler, nye kroppsdeler. Da snakker jeg ikke bare om sånn føtter som vokser ut og sånn, jeg snakker om. Han vil skape nye indre organer, ting som skadet, ting som blitt ødelagt. Han vil bare komme med sin hånd, og så vil han bruke sitt folk. Og så vil han forløse, men jeg ser også det at det folk i lovsangen, folk i tilbedelsen, i stillheten, så vil Gud bare slå ned på hver eneste en, uten at det predikanten som blir hedret, så vil han bare berøre mennesket, for vi har sett glimt av det. Men det vil komme en tid nå, hvor hans ånd bare skal forløse sin herlighet så utrolig, og folk vil se opp til ham igjen, og stråle av glede. Er du klar? Er du villig? Er du rede? For det kommer til å skje. Det kommer til å skje. Andre har folk i alle aldre. Alle aldre. Dette er himmelens ordre. Du er innkatt til tjeneste. Du har fått beskjed på tide å stille seg til tjeneste. For nå kommer han. Han kommer på en hvit hest. Han kommer med kappa dippa i blod. Han kommer med kraft og med herlighet. Han kommer i all sin skjønnhet. Og han kommer for å skille hvem som har gitt alt, og hvem som ikke har gitt alt. Og de som har gitt alt og vært villige og sagt, Herre, jeg tar dette skrotet, jeg vet ikke hva jeg skal gjøre med det, men Herre, vil du ha det, så er det ditt.
vi gjenopprette sin menighet. Det ikke vår menighet, sin menighet. Jeg ser og ser og ser at hun bare stopper, for jeg ser så uvanvittig mye når jeg står her, at det er det jeg ser. Norge skal hjem. Norge skal hjem. Være et kongerike. Et kongerike. Og med ditt rike, far. Skjer din vilje som i himmelen, så opp på jorden. Kom med ditt rike, far. Kom med din herlighet, som i himmelen, så opp på jorden. Å, himmelske far. La ditt rike komme, Herre. Takk at du igjen skal gjenopprette. Gjenopprette, gjenopprette. Hei, kjønner du ikke hjelp av hans og kjøsser ikke hjelp av hans. Å, Herre, la din herlighet bare stråle. Herre, la stråle bare få se på deg, Herre. La din herlighet overskygge oss og våre tanker og planer og meninger. La det være at det som fødes er av deg, Herre. At det som fødes er deg. Bare du, Jesus. Herre, jeg bare ber om at du setter korset imellom fortid og fremtid. Jesus Kristi navn, bare plante korset mellom oss og det som har vært. Herre, takk at vi skal få lov til å leve etter korset. Etter korset. Takk at det er en tid før og etter. Takk, Herre Jesus, at ditt kors igjen skal løftes opp. Ikke bare på veggen, men det skal løftes opp i våre liv. Takk at igjen skal det løftes opp, Herre. Og det skal stråle klart og tydelig på alle hevder og toppen. Det skal stråle over oss. Takk, Herre, at du skal tenne oljelampa. Du skal tenne lys i lampa. Du skal gjøre oss rede når brudgommen kommer. Du er den som utruster oss. Du er den som gjør oss rede. Og takk, Herre, at ropet, det skal lyde. Og vi skal være klare, for du forbereder din brud. Du forbereder oss, Herre, til å skinne og lyse og være klare for lammets brud. Hei, skjønner Helja, du som opplyser Kristus for oss og det fullbrakte verket. Du som har kommet til jord for å fjerne sløret. Så vi igjen kan se din herlighet. Dybden i Gud, kom og utforske og ransak hjertet mitt. Her om det er noe der som ikke hører hjemme der, så gir det ut i gratulatelse, Herre. Herre Jesus, la ditt lys komme på i alle kriker og kroker. Herre, la ikke noen del av oss være i mørket, men la alt bare være i lys. La oss leve i lyset her, i alle områder her. Jesu navn. Bare taler ut lys over alt som har med økonomi å gjøre. Lys over alle ting som handler om at vi arbeider ikke svart, vi arbeider ikke i mørket. Vi arbeider i lyset. Så bare få løs din herlighet for ham. Jesu navn.
igjen vil jeg bare gjenta, jeg skal gi meg nå, for jeg bare kjenner jeg klarer liksom ikke å stoppe igjen og stoppe et sted. Jeg vil gjenta at jeg ser en strøm av helbredelser. En strøm, og det begynner fra denne dag. En strøm av helt unike tegn, under og mirakler. Hvis du villig til å gå og legge hendene på mennesker og gjøre det skriften sier, og ikke si jeg ser det står der, men at du villig til å gjøre det skriften sier, så skal han manifestere. Han skal komme med helt vidunderlige berøringer i menneskeliv. Og over denne helgen så har jeg hørt ordet endring. Forandring, forvandling, er det fra denne dag. Jesu navn. Her om det er indre sår, dype sår, ting som har med syke, eller ting som har med skader som mennesker har gitt. Så far, jeg ber om din helbredelse, gjenopprettelse totalt, også på de områdene her. Jesu navn. Jesu navn. Jesu navn. Kjenner jeg, hvis du føler at jeg har fått respons på det du har hørt, og du kjenner at han har gjort for deg, så vil jeg gjerne at du skal gi en fysisk respons. Om du har lyst til å komme frem og knele, om du har lyst til å bare stå innenfor hans trone, et eller annet sånt nå, eller om du har lyst til å knele der hvor du er, sitter, eller om du har vondt i knærne, så kan du slippe det, men likevel så gir deg muligheten til å gi en respons, hvis du kjenner at han har gjort for hjertet ditt, og sier, her er jeg. Send meg. Yes. Så bare åpner vi opp foran her, og så bare har vi, så ser vi hva han gjør. Yes, sånn. Yes, sånn.